Da har jeg kommet fram til en ny leksjon i dette grunnkurset i neurobiologi. Nå har vi vært igjennom nettverk, vi har vært litt igjennom hjerneutvikling, vi har vært igjennom anatomien bak, og vi har snakket litt om kognisjon og litt om rus inn i disse systemene. Når jeg tar opp dette med tribalisme, altså oss versus dem, så er det fordi det er så avgjørende for hvordan vi møter dem som har et problem, dem som er annerledes enn oss, eller som vi kanskje er litt redde for. Det er ikke så kjent kunnskap. Veldig mange vil tro at det gjelder andre og ikke oss selv, men når vi går til hjerne og ser på neurobiologien, så vet vi at vi alle reagerer nok så likt. Og dette er helt avgjørende for hvordan vi klarer å kommunisere og forholde oss til andre mennesker. La oss se litt på neurobiologien bak tribalismen. Vi kjenner jo egentlig til tribalismen fra alle mulige deler av samfunnet. Politisk har det jo vært brukt til folkemord blant annet. Splittelser er en vanlig måte å herske på. Vi kjenner det også fra små stammesamfunn hvor stammen er det som er oss, og alle utenfor er truende fordi det er dem. Vi kjenner det egentlig fra hele livet vårt, og vi merker det også for så vidt i hverdagslivet vårt, hvor vi er veldig raske til å definere noen som dem, og noen andre som oss, altså noen som er like oss, og noen som er forskjellige fra oss. Robert Benchley sier det på denne måten. Det er to slags mennesker i verden, de som deler verden i to slags mennesker, og de som ikke gjør det. Og så sier den amerikanske neurobiologen Robert Sapolsky at det er definitivt flest av de første. Vi gjør det egentlig hele tiden, alle sammen. La oss se litt på anatomien bak. Vi har et område i hjernen som vi har merket i gult på dette bildet. Det er den delen av hjernen som gjenkjenner ansikter. Det er også involvert i kategorisering av mennesker. Når dette området her blomster opp, når vi kjenner igjen noen som er oss, altså vi definerer veldig fort oss, når vi da får en aktivering i fusiforme området her oppe i hjernen. Og så har jeg snakket mye om amygdala i de andre leksjonene. Det styrer vår umiddelbare reaksjon og reflektorisk respons på inntrykk og følelser. Det er det som er fight or flight, som vi kjenner til. Og så arkiveres reaksjonen i den basolaterale delen. Den setter seg altså fast på en måte i amygdala, så når vi kommer og møter samme situasjon igjen, så har vi lett for å reagere på ryggmargsnivå nok en gang. Reaksjonene hentes umiddelbart fra amygdala selv, dersom ikke den fornuftige, den rasjonelle og den emosjonelle kontrollen er på plass, og det har vi jo oppe i prefrontal cortex, som vi har snakket veldig mye om. Og vi har det også i hukommelsen vår, langtidshukommelsen, som ligger i hippocampus. Hvis ikke amygdala får kontakt med hippocampus eller prefrontal cortex, så vil amygdala reagere på bakgrunn av tidligere erfaringer og veldig ofte med frykt. Og så har jeg snakket om insula. Det er den delen av hjernen som er et slags nav for veldig mange funksjoner i hjernen. Men jeg nevnte også at det var den som styrte opplevelsen av avsky. Insula er på en måte et organ som er der fordi det skal beskytte oss mot for eksempel å spise bedervet mat, dette at vi føler at noe byr oss imot. Så den er helt nødvendig sånn biologisk. Men så er vi også så smarte at når vi har laget dette organet som kan ta seg av avsky på den måten, så har vi også klart å bruke insula når vi flytter det over i den sosiale sfæren. Avsky er beslektet med forakt. De ligger tett opp til hverandre, og insula er helt sentralt i dette. Det er altså de tre strukturene som er veldig viktige. Vi snakket om amygdala, insula, og så snakket vi om det fusiforme området i hjernen som gjenkjenner ansikter. Når vi da møter noe som er ukjent, dette her har jeg brukt i forbindelse med en voksenopplæring, så derfor snakket jeg om hudfarge, men som vi ser på det siste punktet her, vi ser akkurat de samme reaksjoner når det gjelder kjønn, utseende, sosial status, og vi kobler lynrast andre parametre med sosial status. Når vi da ser et annet ansikt, i løpet av 50 millisekunder, så aktiveres amygdala. Den første reaksjonen vi får når vi ser noen andre, er frykt.
Når vi ser den andre, så aktiveres det fusiforme området mindre. Altså vi er lynraske til å definere noen som den andre, og så er vi lynraske med å oppleve frykt i forbindelse med det, for den andre er biologisk sett, og hvis vi ser på utviklingshistorien, en trussel. Ansikt med annen hudfarge kategoriseres etter noen hundredels sekund som dem. Men det gjør også en som har hatt et rusmiddelproblem over tid og hatt en knekk i knærne. Men vi bruker det hele tiden, oss og dem, alle de som er annerledes enn oss, som vi definerer som utenfor vår gruppe eller vår krets, defineres som den andre. Og da får vi akkurat den samme reaksjonen, amygdala aktiveres, frykten er det første, og det går så fort at vi merker det ikke engang. Og så har vi det fusiforme området i hjernen som aktiveres mindre. Dersom vi ser på en av våre egne, så aktiveres det fusiforme området i hjernen veldig raskt, og vi har en helt annen form for gjenkjennelse. Når vi da har klassifisert noen som dem, så følger automatiske forestillinger, og insula, dette med forakt og avsky, aktiveres. Og så skal vi huske på at det er ikke bare jeg som har de reaksjonene overfor den andre, men den andre kan også se på meg som noe som ikke er dem, noe som er en annen, slik at disse reaksjonene går begge veier. Og denne kløften her må vi altså bygge en bro over hvis vi skal komme inn i en god interaksjon, i en god samhandling med andre mennesker. Hvis vi går ned på det hormonelle planet og ser hva som skjer, så ser vi på neuropeptidene, oksytocin og vasopressin. Oksytocin kjenner vi fra den ammende mor. Det tilsvarende hos mannen er vasopressin, som egentlig henger sammen også med nyrefunksjoner. Peptidene, disse små proteinene, de gjør oss mer prososiale, de gjør oss gavmilde, de øker tillit, øker bindinger, de stimulerer belønningssenter, vi føler at dette er bra, demper frykt og hjelper oss til å forstå den andre. Og der ligger også sosial læring. Vi kjenner det fra mor som beskytter sitt barn. Vi kjenner det også fra en far som beskytter sitt barn og barnets mor. Forutsatt egen gruppe, egen stamme. Altså forutsatt at vi snakker om oss og ikke dem. Mot dem så gjør akkurat de samme hormonene, oksytocin og vasopressin, det stikk motsatte. Vi blir mer mistenksomme, vi blir mer kranglete, vi misunner mer, og ikke minst så leser vi den andre dårligere. Vi har lavere terskel for å påføre skade, og vi tillegger den andre lettere ondsinnede motiver. Så akkurat de samme hormonene som gjør oss sosiale, og som gjør at vi tar vare på oss, gruppen oss, gjør at vi kan være nok så forferdelige mot den andre gruppen, mot dem. Og dette er jo det man spiller på når vi kommer til folkemord, og når man for eksempel kaller en annen gruppe for kakelakker, og så videre. Og det er helt naturlig at det skal være sånn, i og med at dem er definert som en trussel mot oss, og da er det akkurat de samme hormonene som gjør at vi sveiser sammen, som skal være de samme hormonene som beskytter oss mot trusselen utenfra. Hva skiller oss og dem? Jo, vi har noen reelle forskjeller. Hudfarge, religion, verdier, kultur, historie, språk, ideologier, klær, all mulig atferd. Det er jo reelle forskjeller mellom oss. Men så har vi gjennom historien og gjennom våre egne erfaringer bygd oss noen forestillinger rundt dette. De som er slik, eller har de verdiene, eller har den eller den bakgrunnen, er også slik eller slik. Disse forestillingene ligger da lagret blant annet i amygdala. Disse forestillingene behøver ikke ha noen ting med det som er de reelle forskjellene å gjøre. Det blir altså en form for markører av dette her. De som er sånn og sånn, kommer fra, de har mer eller mindre utdanning, har jobb eller ikke, har brune eller blå øyne, spiser den og den maten, ruser seg, for eksempel. Vi lager, fra de som kanskje var reelle forskjeller, så lager vi oss forestillinger, og så lager vi markører på disse forestillingene, slik at når vi ser disse markørene, så kobler vi automatisk dette mot forestillingen, og det blir på en måte løsrevet fra de reelle forskjellene.
Markørene gjelder både oss og dem, som jeg sa tidligere. Det går begge veier. Markørene forsterker våre forestillinger om dem, men også våre forestillinger om oss. Markørene tillegges egne egenskaper til forskjell fra det som egentlig er de reelle forskjellene, som vi da på en måte skyver i bakgrunnen. Markørene blir det vi tror er forskjellene. Generelt om tribalisme og stammetenkning. Normalt så vil vi vurdere andre mennesker etter to skalaer. Varme. Det er altså empati, hvor sympatiske de er, og hvordan de er flinke, hvor sosiale de er, hvordan de er flinke til å ta vare på andre, hvordan de på en måte vil være mot oss. Er de vennlige, er de ikke vennlige? Altså det går i den varme skalaen. Og så har vi kompetens, som er dyktighet. Hvor dyktige er de? Er de flinke? Er de rasjonelle? Altså er de flinke til å få til ting? Er det noen vi kan stole på? Og det bør ikke overraske at når vi plasserer oss, så plasserer vi oss øverst på skala når det gjelder både varme, empati, vi er jo fantastiske mennesker, men vi er også i egne øyne meget dyktige og pålitelige mennesker. Vi skårer høyt også på kompetanse. Dem vil vi i utgangspunktet plassere lavt på begge skalaene. Så, og det går så fort i hjernen, denne dikotomien, denne splittingen av oss og dem, etter de to parametrene, varme og kompetanse. Og når vi da snakker om, fra vår posisjon som oss, om dem, så ligger det noe nedlatende i det allerede helt i starten. Dette er utgangspunktet, og dette skjer veldig, veldig fort. Den spontane reaksjonen er altså den delen av hjernen som styrer opplevelsen av avsky, og avsky er beslektet med forakt, som jeg sa. Men så er det jo sånn da, at når vi har fortenkt oss litt om, så vet vi at sånn kan det ikke være. Og da bringer jeg inn et nytt begrep som heter kognitiv dissonans. Det er det ubehag vi opplever når to eller flere holdninger, eller oppfatninger, ideologier, personlige verdier, forestillinger, er til stede samtidig. Når forestillinger er motstridende, så opplever vi et slags ubehag. Og det oppstår gjerne etter den umiddelbare reaksjonen, når vi har fått ny kunnskap eller informasjon, eller når vi utfører handlinger som strider mot det vi tror på. Når vi for eksempel plutselig er snille mot en som vi definerer som dem, så skaper det et eller annet i oss, eller at den andre gjør noe mot oss, som strider mot de forestillinger vi hadde om den andre, så skaper det en kognitiv dissonans. Altså, ting stemmer ikke i hodet vårt. Da er vi på vei til å bevege oss nærmere den andre. Den kognitive dissonansen, den er ikke likt fordelt mellom andre. Det ser ut som det er noen som har lettere for å oppleve denne konflikten i seg selv enn andre. Det som er det andre problemet med kognitiv dissonans er at det er ressurskrevende for hjernen fordi det skjer i prefrontal cortex, altså dorsolateral prefrontal cortex og medioventral prefrontal cortex, de som har med den rasjonelle også å gjøre, og med kontroll av følelsene. Og som jeg har nevnt tidligere, de områdene av hjernen bruker opp til 70 ganger mer ren energi enn default mode network som vi vanligvis vil være i. Så vi liker egentlig ikke kognitiv dissonans, likevel så er den helt nødvendig for at vi skal klare å nærme oss den andre på en god måte, altså gjøre denne kløften mellom oss mindre. Den kognitive dissonansen gjør en del ting med oss. På kort sikt så blir vi slitne, nettopp fordi vi bruker prefrontal cortex, og den er så ressurskrevende. Med fallende energinivåer faller vi også lettere tilbake til stereotypier. Hvis vi ikke klarer å holde dette på en måte fokuset på at det kan da ikke være sånn, så faller vi tilbake i default mode og faller tilbake til reflekstenkningen rundt den andre. Og hvis vi ikke klarer å finne en balanse mellom disse tingene, dette med en kognitiv dissonanse som er ressurskrevende, og den vanetenkningen, hvis vi ikke klarer å ta vare på oss selv i denne konflikten, så vil vi ende opp med utbrenthet, eller kynisme. Det er to måter å gjøre det på. Vi kan på en måte være så opptatt av den kognitive dissonansen at vi faktisk brenner oss selv ut, vi orker ikke lenger. Eller vi kan falle tilbake igjen i default mode network og disse tradisjonelle forestillingene våre, og da ender vi opp med en kynisme. Og det er flere studier som viser at akkurat disse to utfallene er mulig. Det betyr at vi må prøve å balansere dette. Og når vi jobber med andre mennesker, eller er veldig opptatt av kommunikasjon, så må vi prøve å balansere dette slik at vi opprettholder våre egne
energinivåer. Hvis vi da skal flytte dem mot oss, så det en del praktiske ting vi kan gjøre. Vi kan analysere aksen, forskjeller, forestilling og markører, som jeg viser på tidligere bildet. Vi kan gjøre det i virksomheten, organisasjonen vår, eller vi kan gjøre det hos den enkelte. Vi kan individualisere framfor one size fits all. Det et kjent forsøk der man laget kakelakker, sånne små kakelakkroboter, og så ba man folk knuse dem med en hammer, og så fikk de beskjed om at de skulle knuse så mange de klarte i løpet av et minutt. Og folk banket i vei i villens sky. Og så gjorde de akkurat samme eksperiment, men plutselig hadde disse kakelakkrobotene fått navn. Og med en gang så økte feilprosenten betydelig, og en del fikk seg ikke til å knuse noen av disse robotene i det hele tatt. Bare det å individualisere er med på å flytte dem nærmere oss. Og så må vi identifisere og angripe stereotypier. Stereotypier er sjelden riktige. Og så må vi identifisere snakk og språk som sementerer disse holdningene. Og disse små, subtile ordvalgene våre kan være forskjellen på om vi klarer å komme oss ut av en sånn kløft mellom dem og oss, eller ikke. Og så må vi huske på at empatien er høyere mot oss enn mot dem. Vi aksepterer lettere at dem er såret eller lider. Det er relativt dramatisk konsekvenser hvis vi ikke klarer å bygge ned denne kløften. Og så vil flate strukturer håndtere dette bedre enn hierarkier. Og så må vi integrere kognitiv dissonans inn i eksisterende hjernenettverk. Og der knytter jeg det opp mot det vi har snakket om tidligere. Default mode network og salience network og executive network. Vi må på en måte jobbe med å få kognitiv dissonans inn i dette. Og skal vi huske igjen, sånn som jeg sa, at dette går begge veier. Det er ikke slik at om vi blir bedre til å se den andre på en annen måte, så vil den andre se oss på en annen måte. Det kan være slik at den andre fortsatt ser på oss som den andre, mens vi har klart å flytte den andre nærmere oss selv. Og der har vi ingen garanti for at vi klarer akkurat dette. Men det ligger noe i dette her som vi må jobbe oss gjennom i hvert enkelt møte med andre mennesker. Og det handler egentlig både om evolusjon, om utviklingspsykologi, og det handler om nevrobiologi. Det var denne leksjonen.